Ja, da er vi vel på. Så får vi bare se hvor dette kommer ut hen. Så. Sound. Lyd, jeg må teste lyd. Lyd ut. Ja. Så som den kom. Ja. Det skjer jo ganske mye om dagen, da, for å si det sånn. Det er i hvert fall på sosiale medier og i aviser og alle andre steder som prøver å, hva skal vi si, påvirke oss på et eller annet vis. Den her bamsebjørn, han som prøver å komme hjem, den har jo spredt folk i kanskje 2-3 leire, for å si det sånn. De som prøver å hjelpe han hjem, og ser fokuset til serien fra NRK, som var faktisk svikten fra NAV, svikten fra det offentlige. Og så har du, ja, hva skal vi si, de som vektlegger hans historie, eller det som skal ha skjedd, eller har skjedd for 30 år siden, eller whatever. Det er ganske interessant, helt til den opplysningen kom om dette, denne dommen hans for, i 91 eller når det var, så var det ganske unison støtte. Folk fokuserte på at han var tråkket på av systemet, rett og slett. NAV hadde sviktet, alt hadde sviktet. Det var hovedfokus, og det var egentlig fokus til NRK, så vidt jeg skjønner. Men så var det en eller annen som dro opp at han hadde en dom, hadde tatt litt krenket, tatt på noen barn i skritt eller hva det var. Og så plutselig er det et hav av folk som, å herregud for en drittsekk liksom. Og så var fokuset på hva saken egentlig handlet om, flyttet over til noe som skjedde for 30 år siden. Skal man mene mye om hva som skjedde for 30 år siden, skal man mene mye om Dagbladet, men, eller NRK, men det slår meg litt hvor fort emosjoner skifter. Og hvor lett folk er påvirkelig. Og hvor egentlig, hva skal jeg si, først veldig få, men så kanskje etter hvert så begynner folk å tenke seg om, som reagerte negativt med en gang de fikk den der fra 30 år siden. Helsikkes type, altså, faen. Men så begynner folk å tenke litt. 30 år. Hva handlet saken egentlig om her? Jo, det var et svikt fra det offentlige, så det passer jo NAV veldig bra da, at folk blir splittet i you name it, alle leire. Og så kommer dette inn, som jeg vanligvis ser i når det er konflikt, perspektiv. Hvilket perspektiv er det man skal vektlegge? Skal man vektlegge det saken egentlig handlet om? Eller skal man vektlegge noe som skjedde for 30 år siden, som egentlig er den NRK-saken uvedkommende? De hadde gjort en vurdering om at det ikke var tema, og derfor tok de ikke med, og så sier de etterpå at ja, det gjorde vi en feilvurdering. Ok, helt greit. Men det som slår meg igjen, hvor lett er det å manipulere folk emosjonelt? Man behøver jo ikke ta stilling til dette her. Altså, jeg vil vel tenke som så at saken handlet om svikten fra det offentlige. Og det er jo godt kjent med, for å si det mildt. Og så er det alltid så har noen en eller annen ballast. Jeg har det, du har det, alle har en ballast fra et eller annet way back, liksom, ikke sant? Det er ingen som klarer å gå gjennom livet på skinner. Da har du ikke levd, for å si det enkelt.
Vi tråkker alle litt feil, og han tråkket feil den gangen, og det har tydeligvis ikke skjedd noe etter det. Så det virker i hvert fall sånn som han har fremstilt, at, si det litt stygt, han ikke den skarpeste kniven i skuffen. Han har nok hatt behov for litt hjelp for å skjønne hva han gjorde den gangen, og det går vel også frem av dommen egentlig. Men altså, igjen tilbake til dette emosjonelle føleriet. NRK satt folk i en og stakkars fyr. Dette må vi hjelpe til. Det gode i mennesket, det gode i oss alle, slo gjennom. Og så startet en spleis, eller to, eller flere. Og så plutselig var det en hel haug med penger ute og går. Og så kommer en eller annen opp. Å ja, men for 30 år siden så gjorde han noe han aldri skulle gjort, liksom. Noen ferdige greier. Og jeg skal være den første til å hate den type pedofili og bullshit, altså. Det fikk vi nok av med Brøyn, for å si det enkelt, i Silent Scandal. Jeg var jo med i den BBC-dokumentaren. Og jeg legger heller ikke fingeren mellom. Men så har jeg jo erfart norsk rettsvesen gjennom en del år. Og man skal jo ikke ha fulgt med veldig mye på den fronten for å skjønne at går inn i norsk rett, så er det ren bingo hva som kommer ut igjen. Og det er ganske skremmende. Vi har et rettssystem som er dømt 25 ganger i EMD. Vi har, og husk, hver av de dommene i EMD, det betyr at barnevernet, sakkyndige, alle involverte i den delen av fasen tok feil. Fylkesnemnda tok feil. Tingretten, lagmannsretten og høyesterett tok feil. Det er ganske mange folk. Og jeg regnet ut, når jeg så på en del av de sakene, at det er ca. 75 personer til sammen, akademikere med fine titler, som tok feil. Og de tok ikke bare feil, de brøt loven. Og de som satt og hørte på han, regjeringsadvokaten nede i Strasbourg, da Lobben-saken gikk. Altså, det er en arroganse ute og går. Det er en bevisst skjuling av bevis som er positiv for foreldre. Og med visshet om, altså, det kom noen briller, jeg vet ikke hvor de kom fra. Visshet om hvordan dette systemet funker. Jeg ser det til daglig. Foreldre skal i retten. De blir nekta å føre bevis som parkerer barnevernet. Hvorfor gjør de det? Uansett, det er mye skitt der, og jeg tenker man skal være litt forsiktig med Viggo-saken for eksempel. VG var jo kjapt fremme og dømte han nord og ned den gangen, og helt på trynet fæl type. Og så tok man feil. Og da bør man lære i hvert fall såpass at man må ha litt ydmykhet til å se, kanskje er det andre perspektiver her. Og hva er egentlig viktigst? I den saken hans til han Bamsegutt, så er det jo et barn. Han har en kone som har stått ved ham i alle disse årene. I hvert fall mange av de. Hva med de? Så jeg tar ikke noen sånn side, altså jeg vil vel helle litt mot, jeg forstår jo begge sider, men jeg vil helle litt mot familien og det de offentlige har utsatt han for. Han var også utsatt for barnevernet, barnevernsinstitusjonen. Hvorfor endte han opp uten veldig mye utdannelse tydeligvis i barnevernssystemet, som liksom skal være så fantastisk? 30 år tilbake, jeg er ikke så forbasket lenger, altså. 97 så var jo Norge dømt i denne Adele-saken allerede. Sånn at, jeg tenker, dette med å tenke før man skriker ut et eller annet. Jeg har lært meg en ting i livet, og det er, når du merker emosjonene stiger, enten du blir redd, eller du blir forbannet, eller du blir what liksom,
så tell til tre. La den primitive emosjonen, adrenalinet, koke litt ned, og så la det som går inn, midt inni her, la det komme opp I den fremmere delen her litt, og bearbeide litt sånn kognitivt. Og da begynner man, sånn som jeg har sett mange, veldig mange, når disse opplysningene kom ut, så var veldig mange, å herregud, jeg skal pengene mine tilbake, og you name it, den drittsekken og alt det der. Men så begynner folk å tenke seg om, oi, hva handlet den saken egentlig om? Var det en sak om hva som skjedde for 30 år siden som han og Sona har gjort opp for, eller var det hvordan han blitt behandlet av det offentlige? Og det vel bare en som har nytte av at folk krangler om hva dette og det NAV og det offentlige. Jeg forsvarer ikke hva han skulle ha gjort eller har gjort eller whatever. Nå jo den kanskje saken på vei til gjenopptagelse, fordi advokaten mener at dette helt tull. Men anyway, jeg får den her mye penger inn, gjort noe dumt for lenge siden. Yes, han skal vi ta liksom. Jeg får litt den der misunnelse. Og da tenker jeg liksom, den som aldri har tråkket feil, kan du kaste den første steinen liksom. Da blir det ikke fullt så enkelt. Så det dette med å tilgi, det vanskelig I Norge. Særlig hvis mobben og mange påstår noe. Jeg har truffet mange mennesker som, altså viss adferd, jeg ikke har likt, men jeg tenker jo ofte, hvem jeg som skal stille meg til doms over hva andre har tråkket feil med? Jeg har tråkket feil, så det holder. Jeg tror jeg skal holde kjeften min når det gjelder sånne ting, bortsett fra disse helt psykoene som bare ute etter å ødelegge andre mennesker, som ikke egentlig skjønner selv at de har gjort noe galt, men bare fortsetter å kynisk tråkke på folk og alt dette her. Men altså, normale mennesker, normale folk som gjør en feil, alle det der ute har gjort en feil, enten det å gå på epleslange eller whatever, altså. Vi tråkker feil alle sammen. Og så det dette med å være stor nok til å ikke la disse primitive emosjonene av hevn og hat og misunnelse dra folk med. Et annet eksempel på emosjoner om dagen jo Palestina-konflikten. Noen vil kaste israeleren på havet, ikke sant? Fra Gaza, from the river to the sea. Andre ser jo at Hamas har jo ødelagt veldig mye for palestinere, som egentlig fortjener å få noe helt annet. Og så har du begge sider gående, og det som slår meg de som skriker høyest og voldelige, de støtter Hamas. Mens de som støtter Palestina, de går rolig og synger sanger. En tydelig forskjell. Men igjen, hvor lett det ikke å få drame folk med hjelp av emosjoner? Se bare media, ikke sant? Mainstream media. Altså, de bruker jo oss vanlige folk som som lattemaskiner, altså, ikke sant? Noen skriver noe, så hopper folk på med en gang, ikke sant? Det kan være, det mange, mange ting om dagen, som jeg nevnte, det klima. Nå det mye som tyder på at det blir kaldere etter hvert. Og alle de som har påstått at vi kommer til å koke her, de påstår det hvert femte år. Så hvor det jeg ofte sier I møte med barnevernet, hvor beslutningsgrunnlaget? Hvor grunnlaget, hvor det faglige grunnlaget for at du mener at det som det sånn som du påstår. Og I barnevernet så får jeg veldig sjeldent svar. De løper og gjemmer seg, rett og slett, nekter å utlevere dokumenter og svarer aldri på noen ting.
Det er ikke noe vanskelig. Det er å ta de folka på fag og juss, altså, det er som å stjele godteri fra guttunger, småunger, for rett og slett. Altså. Men altså, du ser denne, hvor lett vi lar oss dra med av emosjoner, og særlig hvis det vi hører passer med våre forventninger. Det bør ikke være riktig av den grunn. Vi kan jo ha en feil forventning, liksom. Så, ja, kanskje flere bør trekke pusten. Hva handler dette egentlig om? Hvorfor reagerer jeg som jeg reagerer? Introspeksjon, er ikke det det heter på fint psykologisk? Se deg selv litt innover. Det handler jo litt om å akseptere at andre har gjort noe som du i utgangspunktet ikke liker. Men de behøver jo ikke være dårlige mennesker av den grunn. Og nå snakker jeg ikke om denne bamsesaken, men altså generelt. Altså, jeg merker jo, altså, jeg har jo et par profiler med 5000, og jeg har 18000 følgere på Facebook. Men, og jeg merker jo veldig mange av de jeg ser opp til og synes er helt ok. På noen temaer så kan de ha en mening om noe som jeg ikke har. Men det betyr jo at de er dumme, eller et eller annet sånt. Altså, det er jo dissonansen som slår inn. Ok, ja, hun eller han har et positivt inntrykk av. Hvordan kan hun si noe sånt, eller han si noe sånt, liksom? Det hadde jeg ikke forventet. Men så slår det meg litt. Kanskje Rune Fardal også sier noe noen ganger som noen ikke liker. Og så er det noe jeg sier som andre liker. Og så bør man gå litt i seg selv. Og begynne å se seg selv litt utenifra, litt sånn mentaliseringsevne. Og se andre med empati. Begynne å tenke litt. Vise en, hva skal vi si, litt mer sånn moden adferd. Ikke bare, nå kom det noe opp, og fy søren, nå skal vi ut og demonstrere, liksom. Det slår meg litt at, og da kommer dette inn igjen, hvor lett det er å trygge folk emosjonelt. Altså, hvis jeg hadde nå sagt alle dere som ser på, er jo faen meg idioter som gidder å se på meg. Dere er idioter. Ja, så begynte jeg, å faen, er han stiv, er han sitter og sier, liksom, jeg er ikke idiot. Men selvsagt er ikke dere idioter. Men altså, det skal så lite til før adrenalin kicker inn og emosjoner slår inn. Og husk, ingenting har skjedd annet enn at dere har hørt en lyd fra meg som går inn i øret, opp et eller annet sted, og så reageres det. Det er ingen som har slått dere i huet med en øks, liksom. Dere hører en impuls, og så får dere en adferd. Setter i gang tankevirksomhet, setter i gang emosjoner, whatever. Og det er det jeg har tenkt litt på disse siste dagene, egentlig. Hvor lett det er for VG, Aftenposten, Dagbladet, NRK, alle sammen. Hvor lett det er å dra opp en stemning i opinionen. Og særlig hvis alle disse her jakter i flokk, liksom. Dra opp en stemning i opinionen, og så liksom bare klinke til. Men jeg har jo, altså, folk som har levd noen år, de har jo lært seg at det media skriver, det er jo ikke objektiv beskrivelse, ikke sant? Det er som å høre på disse her NRK-reporterne nede i Israel. Herregud. Da kom det en hatt. Jeg vet ikke hvor den kom fra, men thank you. Altså, men dere ser, for å skjønne hvor jeg vil, dette med emosjoner er noe som kan kontrolleres. Dere kan ikke kontrollere den umiddelbare reaksjonen, eller umiddelbare oppfattelsen, men dere kan kontrollere reaksjonen på den impulsen. Og det er noe ganske annet. Så ja,
det var et lite tips. Ellers så har jeg tenkt litt den siste tida, og kanskje noen kan komme inn og prate litt om det også. Jeg vet ikke, jeg finner vel ut hvordan jeg putter noen inn her. Men det er jo en stund siden man har hatt demonstrasjoner utenfor Storting, og folk har kommet. Men så fant man ut etter noen år da, at det er veldig vanskelig å få folk ut. Vi er et langt land. Passer ikke alltid for alle å komme til Oslo på lørdag, liksom. Og da slått meg, ja vel, men hvorfor tar vi ikke i bruk Teams eller Zoom? Der kan flere hundre møtes og prate om problemstillinger. Man kan komme med innspill på ulike måter. Så går det an å samles uansett hvor vi er, liksom. Eller for eksempel et panel med 4-5 stykker, og så sitter og ja, prater om et tema, og så kan folk på Facebook eller hvor det er, kommunisere. På Zoom kan vi snakke direkte, man rekker opp hånda, og så har man det innspill, og så snakker man om det, ikke sant? Og det går an å lage sånne settinger, egentlig. For jeg har fulgt en del Teams-sendinger, Zoom-sendinger, hvor forskere i barnevernet presenterer sine funn. Gud bedre, altså. Og når du da setter deg på liste og skal stille spørsmål, så, så blir du kastet ut av sendingen. Altså, så trygge er de på seg selv. Og det er det jeg egentlig møter i barnevernet også. Når jeg klær av de faglige, det er jo egentlig så lett, altså, de påstår sånn og sånn, ja vel, hva er det faglige grunnlaget? Hva bygger du dette egentlig på? Du har jo ikke sett foreldrene og barna sammen engang. Hva bygger du det på? Nei, da svarer de ikke. Da tror de at de kan gå og gjemme seg. Vi kan ikke ha det sånn. Det er jo, altså, og det er... Jeg tror vi er ved en korsvei i kritikken av barnevernet. Fordi, og jeg snakker med veldig mange, jeg merker at advokater, folk som har stått på barrikadene lenge, vært kritisk, mange andre, de begynner å tenke, nå står vi på, hva skal vi kalle det, for et stort flertall. Alle står jo ikke på forrest på barrikaden, liksom. Og alt folk gjør er å sitte og trykke likes og greier på Facebook. Mens noen da står i front og møter konsekvenser. Mange kjenner sikkert til min historikk med konsekvenser i VG og hva hun der psykolog ville og prøvde seg sleipe advokaten sin og greiene der, men det er klart. Hvorfor skal jeg gidde å stå i det, liksom? Når folk ikke klarer å reise seg. Og jeg snakket med advokater som sier akkurat det samme. De får jo stadig henvendelser, men for det første så blir de jo underbetalt. Og de må jo nesten ha en lønn å leve av. Mange av de har familie. De saboteres og hindres i rettssystemet. Får ikke lov å legge frem bevis. Barnevernet kan legge frem hva de vil. Det er et råttent system. Hele systemet er råttent. Og det er mange som sier til meg, sakkyndige og advokater og mange andre, de sier rett ut at altså barnevernet går ikke an å reparere. Det er så råttent. Hele strukturen er så råttent. At du skal drive og lappe på dette, så kunne du like godt lage et lappeteppe. Så du får ikke noe enhet på noen ting. Det sitter noen folk i skyggen. Det er byråkratene i departementet, byråsjefer. Toppa har jo ikke noen skulle sagt i det hele tatt. Det er bare en sånn gallionfigur. Det merket jeg når jeg var i kontakt med Helleland. Altså, det var ikke hun vi skulle snakke med. Det var de byråkratene som satt for siden av, som styrte butikken. Og samme er Bufdir.
Altså, hva driver de egentlig med? Det ene barnet etter den andre dør annenhver uke her, i Bufdirs institusjoner. Er det noen som har sett noen gang at noen har blitt holdt ansvarlig? Nei, ikke noe. Det dysses ned. De prøver å unngå å fortelle hvor det har skjedd til og med. Altså, bare innimellom, når noen ildsjeler går inn og graver, så finner man ut hvor og hvem det handler om. Ja, så blir man fordømt da, når man forteller om det. Så går Aftenposten ut og forteller om akkurat det samme, men det er helt greit, liksom. Så dere ser, det er et råttent system der media brukes for å ha kontroll på systemet, slik at ingen blir holdt personlig ansvarlig. Og det er liksom det går i, egentlig. Ansvarsfraskrivelsen. I det øyeblikket en saksbehandler har blitt holdt personlig ansvarlig for at et barn tar livet sitt, da hadde det sluttet ganske fort. Alle de råttende eplene hadde forsvunnet. For de vet da, nå blir jeg puttet inn. Medvirkning til drap, vil jeg kalle det. Ja. Medvirkning til at barn blir narkomane. Medvirkning til vold. Vi har jo det bare å søke opp 52 overgrep av fosterforeldre, ikke sant? Det skjer jo ikke noe der. Dysses ned. Ja. Ok, så må vi flytte barna, så får de andre barn senere. Hele systemet er pillrottent, og det er det som egentlig gjør at det må jo helt nytt system opp. Det nytter ikke å drive lappe på det som er. Og det er klart når, tenk dere hvis 1000 mennesker banket på døra til barnevern i Kautokeino, for nå har jo, ja, da jeg var der så måtte jo alle gå for et år siden, og nå har samme dama kommet inn igjen, for det var ingen som tok jobben. Og det første hun gjør var jo å legge seg ut med bulgarske ambassaden, ikke sant? Heldigvis klarte den familien å rømme Norge og komme seg ned til Bulgaria. Men altså, det er de samme råttende eplene, og hun Hetta, som sitter som kommunaldirektør. Altså, hvordan fikk hun jobben, for eksempel? Nå må det ikke utlyste helt tatt. Det er jo brudd på alle regler. Men de sitter oppe, ja, vi bare lar det skure, for de kan ikke gjøre det. Det skjer ikke noe likevel. De får klage fra sivilombudsmannen, men det skjer ikke noe. Det får ikke noen konsekvenser. De kan bare drite i det. Og da er det egentlig, man begynner å spørre seg, hvis 1000 av dere der ute begynte å kjøre på Kautokeino. Kommunepolitikerne som har ansvar, de kan bare delegere myndighet, de kan ansvar. Kommunalsjef Hetta og barnevernsjef Utsi, hvis dere hadde peppret de, altså dosangrep som det heter, ikke sant? Peppret de med, hva skal vi si, mailer, informasjon, legg de ut, fortell hva de driver med. Det hadde fått effekt. 1000 og holdt det gående til de var forsvunnet. Det er akkurat som å stoppe en tsunami. Får ikke stoppa den. Den flytter ting som ligger foran seg. Og hvis jeg som en person kunne komme opp der og lage 4 sendinger, og så gikk, måtte hele kontoret gå, ja, hva kan 1000 gjøre da? Ta det ene barnevernskontoret etter det andre. Brummendal for eksempel, barnevern i Brummendal, sitter altså en mor fortvilet for retten, og barnevernet fant ut at nei, de to sønnene skal flyttes til far. Barnevern, altså det er så mye bekymringsmeldinger mot far, vold mot barna, at liksom, til og med politiet sender bekymring om at det er vold mot barna. Nei, vi i barnevernet vet best, nå må dere bare holde kjeft, liksom. Tenk dere at 1000 mennesker peppret den bygda. Lensmann, som har ansvaret selvsagt, som sender barnet tilbake hver gang det rømmer fra far. Barnevernet, ansatte i barnevernet. Løtensaken er så rotten som den kan få blitt. Hamar akkurat samme. Ringebu hele dalfør opp igjennom der. Altså, det er så mye svineri som foregår, dere aner ikke, altså. Kunne jo hatt sendinger på hvert eneste sted annenhver dag, og da den driten som skjer der. Men barnevernet, når det er en barnefordelingssak i bonden, særlig,
så holder alltid med den som skaper mest konflikt, slik at det blir krig, og barna driter bare i. Om de er utsett for vold eller overgrep, eller whatever, who cares, liksom. Barnevernet mener at, og da er det sånn. Og når man spør, ja, hva er grunnlaget for hvorfor du mener sånn? Ja, det har ikke noe med. Det er liksom han Seierstedt nede i Strasbourg, ikke sant? Når han ble spurt, ja, hvorfor hadde dere fjernet den rapporten fra jordmoren som sa at lobben var god nok mor? Ja, nå må ikke dere dommere her nå begynne å blande inn i interne norske forhold, da, ikke sant? Man bare også si noe sånt foran 17 dommer i den høyeste domstolen i Storkammeret. Da er du ganske arrogant. Da er du ganske arrogant. Det er ganske sikkert. Så... Nei, folkens. Ja, det skulle bli en kveldsprat. Tiden går fort. Ja, det var en ting jeg hadde lyst på her. Gjester. Verte. Jeg er ikke helt med på den her... Duk-duk. Inviter. Gjester. Hva er det for noe? Gjester. Ok, nå prøver jeg å invitere. Jeg vet ikke om dere ser på, men Hans Anton invitert kaptein Hook. Sikkert flere kan dra opp her etter hvert. Er du med, Hans? Jeg er med. Tabik. Ja, der kommer det på en kvarad. Der kommer det. Helvete, nå blir vi aldri ferdig å snakke. Meg som vi skal prate her. Jeg setter på en kafé nå, vet du. Jeg setter på en kafé nå. Jeg mener jo det, når man prater om barnevern, så skal man gjøre det på en offentlig plass, og alle kan høre. Ja. Å, fytte grisen. Ja, jeg synes det er en interessant sending. Du har da jævlig gode poeng. Fy faen i helvete. Ja, nå må ikke banne, for da blir vi droppet ut fra TikTok eller et eller annet. Ja, men vi er nordlandere. Hver gang jeg sier et feil ord, skriver feil melding eller kommentar, så den må vi ta vekk, for den krenka en eller annen. Ja, ja. Det der krenkelseshysteriet, det har jeg ikke snakket om. Jeg kan forklare krenkelsesystemet ganske simpelt. Jeg føler meg krenka når, fordi at jeg vet at de søng barnesanger på norske skole, som jeg føler meg veldig krenka over. De fremmer vold hjemme på det. Har dere hørt om sangen «Slå på ring, slå på ring, slå på den du vil, slå på kjæresten din om du vil». Og den du slår på, slår du så hardt. Så jeg tror at vi må fronte der innen jul. Ja, det... Har du ikke tenkt over det før? Er det bare jeg som tenker sånn? Mer enn nok å ta tak i, altså. Det er helt sikkert. Ja, kaptein Hook. Ja, er du med alle sammen? Hører du meg? Ja, jeg hører deg. Ja, ok. Ja, så bra. Ja. Det er fint. Takk for sist, Rune. Ja, like måte. Ja. Jeg vil jo ikke erte dere oppi der, da, men er det hvitt på bakken, eller? Ja, veldig. Ja da. Jeg kan konstatere fra Bodø. Ja, jeg var utenfor og hadde gressklipperen i gang i dag, bare sånn for å si det. Ja, det er bra. Det er noen som har fortsatt sommer. Ja. Men det er jo sommer der du er, Rune, så det går veldig fint. Du lyser jo opp det mørket, vet du. Men det, Rune, jeg kom på det nå i fart at... når det gjelder barnevernssaker, så er det veldig, veldig mørke saker. Det er veldig mye mørke rundt omkring. Men når vi har sånne som der, Rune, så tror jeg folk glemmer at i mørket det er da man ser lyset. Mm. Jeg vil bare si at jeg ikke betaler noen for å si det, altså. Nei, det er faktisk jeg som har betalt den. Jeg har selvt den over 330 kroner. Men altså, hva tenker du hvis vi tar opp det siste jeg snakket om? Det er også lage, altså, det er vanskelig å få alle til å komme på en demonstrasjon, men
Hvis vi tar opp et tema, og så lager vi en sånn Zoom-sending, eller på Teams eller noe annet, og så kan folk koble seg på, og så kan de prate, og så plutselig er det flere hundre som kan sitte og diskutere. Ikke munn på hverandre, men altså en og en egentlig. Kjempeide. Altså, det er jo aktuelt, for alle kan jo join da, ikke sant? Så må man selvfølgelig prøve å holde seg til aktuelle tema, så klart skal man delta i. Det blir jo ja, egentlig litt debatt, kan jeg jo se for meg oppi det. Det skal være rom for oss å diskutere og få flere syn. Og, ja. Det er jo en kjempeide faktisk. For det er jo som du sier, jeg er jo helt enig i det, at det er jo ikke bare å komme seg. Og økonomi, sant? Det er jo mange forskjellige faktorer som skal spille inn, men det gir i hvert fall en mulighet til at så mange som mulig kan ha mulighet til å engasjere seg og være med. Ja. For det jeg tenkte litt på er jo, altså det koster jo ikke noe for noen å sitte på en skjerm og snakke liksom for de fleste. Og dermed så kunne man fått, hva skal jeg si, det er jo alltid sånn når man samles, så knytter man jo relasjoner. Hvertfall når man møtes fysisk, men det er klart når man sitter og snakker om et tema, så kan man også få luftet ut og brynt seg litt på andre og litt sånn. Og det, du har jo snakket litt om narsissisme hans, og det interessant tema der, det er jo skam. Ja, det skal ikke skamme seg med sånn. Ja, altså i den settingen i samfunnet i dag, hvor så mange krenkes av så mye. Mm. Altså, jeg har jo sett mye av disse sendingene fra USA, liksom, hvor de spør liksom, ja, kan du definere hva er en kvinne, liksom? Mm. Og så føler jo folk seg krenka, og nei, for jeg er jo ditt, og jeg er datt, og jeg har mange bokstaver, og jeg har pronouns, og whatever, liksom. Det er narsissistisk kultur. Jeg synes i vårt samfunn i dag, så har det blitt der at det er nesten sånn at man får det mest nedlatende spørsmålet man kan få angående, det er at du liksom, hvorfor forlot du ikke du han tidligere? Og det... Altså det er sånn her, er du klar over hva du setter seg for nå? Altså, du må jo begynne å forklare dem forskjellen på traumabonding og Stockholm-syndrom og det ene eller det andre. Du skjønner ganske fort om de catch the point eller ikke. Det er jo det som er ikke sant sterkt for norsk kultur, føler noe, i hvert fall jeg veldig sterkt på i de her årene, for at jeg har lært i forhold til omspesifikk narsisme og den type. Vi har jo ikke et vokabulær engang i Norge som dekker de omstendighetene. Og det er jo enormt innsnevret, mye på grunn av det også. Så når vi har laget videoer, Hans Anton, så refererer jeg jo veldig ofte til de engelske ord og uttrykk som beskriver og dekker. Og ja, det blir mer relaterbart egentlig for de fleste, og de som ikke vet hva det betyr det vi snakker om, det håper jo inderlig at de søkte opp. Ja, det jeg har jo laget video om definisjonene på det, men det som jeg holdt på å flire meg ihjel, var det i forrige uke. Jeg måtte sette deg der og måtte kommentere og svare for meg, for at da var jeg plutselig oppe i norsk muntlig. Hvorfor snakker du om engelske begrep? Det er ikke norsk. Ja, men det blir så unøyaktig. Ja, er du sikker på det? Ja, det var han sikker på. Ja, vel. Har du hørt om ordet karantene? Ja, hva du mener med det? Nei, det kommer fra det italienske ordet quintatin, som betyr faktisk 40 på grunn av det at alle båter var under svartedøgn. Måtte legge seg ved kai i 40 dager for å se om de døde. Har du hørt om uttrykket salær? Det kommer fra det engelske ordet salary, som stammer fra det salt. Fordi at i gamle dager så betalte man folk med salt. Og så videre, og så videre. Og sukker, ikke minst. Så det er denne definisjonen som jeg tror veldig mange sliter med. Det ser vi jo i dag angående bamsegutter. Jeg skal gå inn på den debatten nå. Den er hot. Den stoffen der, og... Ja, altså, men altså, hvis folk hadde klart å holde to tanker i huet samtidig, altså dissonans, ikke sant, slår inn, hvis du har en oppfatning, og så kommer noe som strider mot den oppfatningen, hva gjør du da, liksom? Jeg kan si det sånn. Den er dum, så derfor så bryr jeg meg ikke om den, liksom. Det har vært så tydelig de siste dagene, for jeg er veldig glad for at jeg lager av og til videoer som
kan, og du også for så vidt, og jeg tror du ser det du også, at det er at hvor splittet nasjonen egentlig er, og det, som, det jeg har egentlig litt moro av, det er å se at de som faktisk er imot, det er de som er mest aggressive. Og så ja, du er du... Ja. Må jeg se meg enig, jeg opplever jo også det mange ganger. At, og det er jo egoet som på en måte da, jeg vil tørre påstå å bli krenket, altså hvorfor ellers gå imot noe, og så den her mangelen egentlig på det også sette seg selv litt til side, så egentlig ja, gå litt inn i materien, hva er egentlig det her for noe, hva er det egentlig som vi snakker om, sant? Det her med å klare å sette seg inn i. Og så er det jo det der som er fantastisk. Jeg vet at du, Dina, du hadde et veldig godt poeng i en video en gang, det at altså, du kan lese om narsisisme til du blir blå i trynet, men hvis ikke du har opplevd det selv, så forstår du det ikke heller. Mm. Altså, det, men for å fjerne narsisisme som et eksempel, det er jo det at Odina kan sette her og fortelle hvordan det er å føde, men jeg og Rune kommer aldri i livet til å forstå det. Nei, så dere var glad før. Neida. Ja. Det er en veldig fin opplevelse når strevet er over, men... men altså, i den dynamikken så har du jo det som vi blir utsatt for av media daglig, gaslighting. Mm. Mm. Ikke sant? De prøver å få deg til å tro at du er en idiot, ikke skjønner noe, at du trenger noen akademikere med noen fine grader for å skjønne noe. Ja, og da er jo barnevernet jo helt tullete. De har jo akademisk grad, men det er ikke enkelt. Hvis det var så enkelt, hvorfor blir Norge dømt i hytt og pine hvis de såkalte akademikere har rett? De har jo ikke det. Dommere tar feil. Alle tar jo feil. Og så er det veldig liten, hva skal jeg si, liten margin for ydmykhet. Ingen av disse har innrømmet at de har gjort feil, ikke sant? Nei. Det er jo dommerne i EMD som er dumme. Altså, ja, du ser det gode i den vatten, ikke sant? Jeg kan gi deg et godt argument. Jeg brukte det for noen uker siden. Oh, Gud, for noen resultater jeg fikk av det. Det var det at det var en person som sa til meg det at du må jo forstå det at barnevernet kan gjøre feil. Det er menneskelig å feil. Og da sa jeg bare sånn ganske enkelt at dette skal du få lov å bruke, Rune, hvis du har lyst til det. Jeg bare spurte han et enkelt spørsmål. Er det? Så hvis en gjør et væpnet ran, er det en feil? Eller er det en bevisst handling? Mm. Og hvis du som barnevernsansatt bevisst begynner å skjule dokumenter, du bevisst begynner å lyge i retten, du bevisst tar den ungen, selv om du basert på diagnoser som du selv sett av en bevisst handling, da er det ikke lenger en feil. Og det er det som er poenget. Så er det ikke noe system hvor man kan klage reelt, fordi klage til statsforvalteren, alt de kan gjøre, er å liksom, ja, dere får gjøre det litt bedre neste gang. Ingen blir holdt ansvarlig for noen ting. Nei. Altså, selv om barn dør, så skjer det ikke noe. Og for å si det sånn, vi klager jo til deg da, Rune. Og vi ser jo hva som det har gjort med deg. Du har jo mest vært håret på huet. Hæ? Vi klager til deg. Vi klager ikke. Det er fordi at hjernen fylles så fort, så håret rekker ikke til å følge etter. Du, til dem som hører på, altså, sorry, at vi ler og har det gøy og sånne her ting, men altså, vi har nødt til å le av galskapene, så hadde vi knekt sammen hele gangen. Vi må ha litt humor, man må tåle litt sånn. Da skulle jeg ha sett meg og han Rune på Fauske, så vi hadde det faktisk sånn hele tiden, unntaget når han hadde sak på seg. Da, når han fikk en sak i handen, så var han veldig fokusert. Det var mitt inntrykk av det, og det svarer jeg. Ja, men det er jo gjerne sånn, jeg er litt sånn, menn er sånn, de klarer bare å fokusere på én ting av gangen. Nei, du, Captain Hook, vet du at da tror jeg må være den minste versjonen av mannen noen gang, for jeg gjør jo alt på en gang. Ja, jeg ser hvor viktig det er også å ha den humoren der, ikke sant? For veldig mange i en vanskelig situasjon er jo det rett og slett en overlevelsesteknikk. Og kun le ut av det. Altså, når du ser på en måte galskapen i det som blir for eksempel ført imot den i en sak, så
så kan det være så overveldende og kvelende, ikke sant, at når du får det litt på avstand, du faktisk tør å vri litt på det bildet og kanskje se det fra et annet perspektiv, hvor latterlige enkelte ting og påstander og alt sånt, det helt absurd, men det, at det får gjennomslag. Det blir jo galgenhumor i det, rett og slett. Det er jo en som spør deg, hva kan politikere gjøre lokalt? Og for å si det sånn, politikerne her på Fauske, det var jo en politiker i Rødt som mente det at nei, vi har ikke noe ansvar. Og han, det han presterte å gjøre etter den voldsomme kampanjen han hadde på Fauske, det var at han presterte prestisjen å skrive på vegne av partiet og si at de tar avstand fra Fardal, de tar avstand fra denne her kampanjen, og vi støtter barnevernet, og de har ikke engang spurt en gang hva det egentlig gjaldt. Og, der ser du litt av problemet. Blindhet. Altså, politikerne sitter med ansvaret, og da vil de pulverisere hva som har skjedd. Og så kan du si heller, han idioten Fardal, det er ikke seriøst i hele tatt, liksom. Nei, og det som er så genialt det er at han var første kandidaten for Rødt her lokalt på Fauske, og så står han her og reklamerer for at vi skal være makta til de maktesløse. Og så gjør han det totalt motsatte. Og takket være kampanjen, så risikerte at han ble ikke valgt. Det var tredje kandidaten som er med på som støtter vår versjon av det og hører på oss. Og det siste jeg har hørt om av denne fyren, han er nå og sutter langt etter valget og at han ikke ble valgt. Ennå at han har gått i avisen og sagt at han hadde viktigere ting å gjøre enn å være i kommunestyret. Det som jeg synes er så vilt, er jo det her med at hvor mange ti år har det ikke vært det her om tyranniet? Og de som har vært rammet og utsatt, ikke sant? De har jo vært undertrykt og nedgrenset det holdet, ikke sant? De skal ikke bli trygg på, og ja, det er jo horribelt egentlig. Og jeg forstår jo godt at folk bukker under med både liv og helse, og at unger går til grunne også. Det er jo ikke bare familier, men det går utover alle. Så når de har helget på noe da, så han tikk på, han skulle bare se at han var enig, by the way, hvis det var 48. Nei, jeg har hørt han snorka også. Nei, han ligger og biter litt i handen til mor, for han vil ha oppmerksomhet. Ja. Ja. Litt mer sist. Det er jo bra at det ble sånn at det ble satt såpass lys, og det har fått så mye oppmerksomhet nå da, etter så mange ti år, og det er jo jagdummer på tide, tenker jeg, at man begynner å se det her, for det det faktisk er, fordi at, ja, det er litt svarlig. Jeg tenker litt på, jeg har snakket med advokater og sakkyndige og mange egentlig de siste par ukene. Det må en ny fase inn hvor altså, enkeltpersoner kan bare gjøre så mye liksom. Men litt av problemet er når folk begynner å slå seg sammen. Du ser jo de gruppene på Facebook. Så fort det blir noen tusen, så er det noen som skal styre. Og så er de mer opptatt av gruppen enn hva man får til. Og jeg tror jeg med hånden på hjertet kan si at jeg klarer å få til endringer utenfor Facebook. Ja. Og jeg tror flere må egentlig ut, stå frem, tørre å stå frem, ikke være redde for barnevernet, men vite hvordan man skal håndtere dem. Når de prøver seg med et eller annet skremmeskudd. Altså, du vet, når jeg har vært anmeldt 50 pluss ganger, og de har hentet på, så er det, ja, så er det et godt signal på at jeg sier og gjør ting på en måte som treffer dem, og så får de ikke gjort noe med det. Ja, det er verdt. Altså, man må lære seg hvor går grenser, og du kan ramme dem hardt, uten å tråkke over. Nei, jeg lærer mye av det. Ja, altså det handler litt om å styre sine egne emosjoner inn i en kanal som blir angrep faglig juridisk. Og det er de veldig sårbare for, fordi når jeg sitter og hører på disse sendingene som de har på
på Teams og greier, disse her forskerne i barnevern og diverse som liksom forteller om forskningen sin. Så bare altså, what liksom? Mm. Det er så lett å plukke det fra hverandre. Du nevner jo gruppe, det som skjer med veldig mange grupper som er... Det som jeg ser i grupper, det er også det at vi ofte fraksjoner når det blir mange folk der. Det er veldig vanskelig å holde roen i gruppe. Og jeg har jo faen meg vært borte allerede, bare gruppa mi er jo den er litt over et år gammel, og jeg har allerede vært borte i to versjoner av forsøk på kupp i gruppe. Og da er det faktisk sånn at jeg er på grensa til å tenke, gidder jeg dette her? For at jeg ser at... Folk som du ser egentlig burde ha kunnet om narsisisme, burde vite hvordan en svertekampanje faktisk foregår, de ser det ikke. De får det, de plassert så nært, de ser det bare ikke. Ja, men litt av problemet med... Ja, altså disse gruppene er fine de til å utveksle informasjon, men hvis man tar gruppa og så sier, hva har dere gjort konkret i noen saker? Ja, det er ingenting. Så må vi faktisk... ut av Facebook og gjøre noe du må konfrontere barnevernet. Helt enig. Og om det så er å bli med noen i et møte, vitne for noen, begynne å sanke informasjon om folk som jobber der, som egentlig ikke er egnet i det hele tatt. Altså, tenk deg, 1000 stykker gikk løs på et barnevernskontor, hadde klare faglige og juridiske feilføringer, banka det inn, sendte det til alle kommunepolitikerne, sendte det til foreninger, sendte det til firmaer, bomba rett og slett et sånt sted. Altså det hadde ikke tatt veldig lang tid, og så hadde de vært borte. Helt enig. Det er noe at de barnevernet er sårbare for, så er å få navnet sitt ut, bildet sitt, med en beskrivelse av faglig svikt og overgrep. Faktisk sett lys på hva de faktisk egentlig holder på med. Men det er den hardbarka, blinde troen som alltid egentlig har, i hvert fall i tidligere 10 år, har fått hekta, ikke sant? Det samme som han sant, å nevne han politikerne Rødt, da, som bare, ja, rett og slett bare står for barnevernet og har tiltro til dem, enda man vet hvor horribelt mange av sakene er. Og, man ser jo da også, som han sier det med at de tappte jo det valget. Ingen ville stille seg bak hans påstander og meninger, ikke sant? Så, og det er jo bra. Det var jo en del av planen her også. Det var derfor jeg var så veldig giret på. Jeg fikk han Fardal relativt opp på Fauske, og jeg visste at han har slagkraften. Og, og bestillingen men var du ser, egentlig... Du ser jo... altså, vi rokerte faktisk på... hvem som kom inn fra Rødt. Og den, hun dama, hun tørte å si meningen sin. Og det er det vi folk vil høre. Det vi ikke hører er politikers svada. Altså, ta en titt på toppolitikerne våre nå. Erna. Og mannen. Å nei, jeg visste jo ingenting om hva han drev med, liksom. Ja, yes, og alle vet jo ikke, ingen av de vet jo hvor de bor, fordi nei, jeg bor jo på gutterommet enda, jeg liksom. Snakker ikke du med kjæring av det her der? Ja, det er. Men det var jo det som var litt av... Det er sånn at det ikke får konsekvenser heller, og det er jo derfor jeg også mener det her med at man skal gå ut, man skal si ifra, man skal belyse, sant? Tørre å ta det ut i det offentlige rom. Hvis ikke så blir det ikke noe endring heller, så må jo det egentlig også ses på hvorfor er det så lite tiltaksløshet blant norske folk, faktisk. Fordi det er at de blir kula til å holde kjeft. Frykten ligger, altså, ta et eksempel, VG, meg. Jeg tror ikke alle hadde håndtert det like bra. Nei. Jeg er jo bygd for kamp. Så altså, det var bare thank you very much, fordi da kan jeg ha noe å angripe de på. Men altså, mange vil jo være redde for å miste jobben sin, ekteskapet går til helvete, whatever. De har lagt press på jobben min, by the way. Og disse feil, og så klarer de liksom ikke å stå for noen ting. Og så holder hele kjeft og lever under kua, men hva slags liv er det liksom? Ja, men det er jo veldig sånn, og det er jo det vi vil bort ifra.
Jeg ser jo også et samfunn som i en endring, en ganske stor endring, men så synes jeg også vi har et samfunn som splittet, at det et skille. Den ene siden rigid på at nei, barnevernet kan ikke gjøre noe feil, og så har du den andre siden som faktisk har opplevd, eventuelt i egen familie, i nærfamilie, i andre relasjoner, hvor de har stått på sidelinjen og sett på gærnskapen, ikke sant? Og man kan nesten ikke tro at det her mulig? Skjer det virkelig? Mm. Altså, hva er det vi har gjort gærent her? Og du har jo et poeng, Rune, når du sier at de var redd for å miste jobben sin, og jeg kan bekrefte det rett etter jeg ble anmeldt, så før artikkelen kom ut, så fikk jeg to skriftlige advarsler. Jeg har jobbet her i 4-5 år. Og bang, da var det plutselig et problem. Se bare dette med når de kjørte ut covid i 2020, eller hva det var. Og så var det trusler, og hvis du ikke tar sprøyta, så kan du ikke jobbe her, liksom. Ja. Og hvor er det kommet nå? Nå har vi vel egentlig fått dokumentert, i hvert fall internasjonalt, ganske godt, at å ta den sprøyta, det forlenger ikke livet for de fleste i den gruppa, for å si det enkelt. Folk detter om, vi har sett bildene, vi har sett skadene, det er millioner som er skadet. Og hvorfor holdes ingen ansvarlig? Mm. Nakstad har jo blitt mange millionær på dette, å pushe denne agendaen. Mm. Media var med på dette her. Media har pushet dette like mye som de var mot Viggo den gangen. Men det skjer jo ikke noe. Nei, det er jo klart det at når det på en måte... Men det er jo ingen som kan holdes ansvarlig oppi det. Og det er jo sånn systemet er rett opp også, ikke sant? Fordi at man skal være maktesløs, rett og slett. Ja. Altså, de vil jo ha oss til å krangle mest mulig. For jo mer vi krangler, jo lettere er det å styre oss, og egentlig, det betyr egentlig å gjøre som de vil. Sånn, det er ikke noe kraftig front mot det. Men altså, la oss ta dette eksempel hvor vi bruker mengden av oss. Det skal være en barnevernskonferanse, la oss si på Gardermoen, som møter 1000 folk opp og sier, dette finner vi oss ikke i. Det vrøvle dere sitter og prater om. Pell dere vekk. Hadde ikke blitt mye, hva skal vi si, konferanse da, altså. Men nei, det hadde jo ikke. Det tror jeg nok ville gi den full stopper. Men det er jo egentlig noe man skulle ha sett nærmere på, akkurat det der. Ja. Uten å altså, spørre mye heller. Det er masse sånne eksempler. Mm. Jeg ser jo, Tonje var jo på den ideen å dukke opp når, og det har jeg prøvd også, når det har vært sånne møter for kommende fosterforeldre, og så møter opp. Og så blir du selvsagt gjenkjent, og så blir du nekta adgang. Hvorfor det er ikke et møte for alle? Hva er det redd for? Hva er det redd for? Altså det jeg ofte spør meg mange ganger når jeg er i møtene barnevern og barnevernssjefer, er ikke noen voksne på jobb her, liksom? Altså vi kan være uenige, men jeg møter også proffe barnevernssjefer som, ok, vi setter oss ned, så diskuterer vi dette her. Så kommer vi til en løsning til det beste for familien og barnet. Vi kan jo ha stilt det geniale spørsmålet, det er ikke mer det som egentlig er for barnets beste. Det er en del krav til balanse, ikke sant? Så, ja, nei, det skjer mye, men det må... Jeg ser jo at man trenger ressurser. Folk ringer jo meg flere ganger om dagen og lurer på om jeg kan komme både hit og dit og bistå dem, og jeg ser jo at jeg kan gjøre stor forskjell, men... Beklager, jeg har ikke en reisekasse som er, så jeg kan reise alle de steder jeg skulle vært. Så man trenger ressurser, så trenger man folk. Så trenger man å holde det trykket gående. Vi gjør jo vårt beste her, altså. Men for å si det sånn, det var noen som begynte å påstå her om dagen at du var en sekte, og jeg tilhørte sekten din. Og jeg bare så litt rart på dem, og så stilte jeg et spørsmål. Vet du, kan jeg gi deg en forklaring på hvorfor ikke dette er en sekt? Ja, kom an. Hvis det hadde vært en sekt, så hadde jeg møtt opp alle barneansatte sine i døra og banket på døra og tenkt meg inn og fått skyndte glade budskap. Altså, ordet sekt kom jo i bruk fra han der torpedoen. Det var han som dro opp det, alle som var i Fardal-sekten, eller hva var det, et eller annet han tykte om. Og så plukker jo VG opp, for de er jo bare talerør for ham. Samme ordbruket. Men
det er når du får sånne, hvorfor klarer de ikke å komme med noe mer modent svar? Men de har ikke noe på moden. Hvorfor må de angripe personen? Det betyr at de har ikke noen argumenter. Nei. Og da har jeg allerede kognitivt kommet overlegen på dem. Helt enig. Og så får de en sånn overlegensutdelse. Og så er jo han oppmerksomhetssyk også da. Og så er jo Torpedoen oppmerksomhetssyk også da. Så det var vel hans 5 minutes of fame. Ja, of fame. Ja, men det var jo som jeg sa i den videoen jeg laget som jeg la ut på Facebook også. Og det var jo det her med at det her med egentlig nei, Tito, ja deg. Det var stort på seg selv og sine egne opplevelser og inntrykk, sant? Altså, si noe om det du selv har opplevd i møte med Fardal og jeg vil jo tørre å si, nå har vi jo møttes flere ganger, Rune, og jeg vet hva jeg ser for noe, og hva jeg opplever, og ja, det var ikke noe tvil for meg å lage en sånn video en gang. Jeg var veldig glad for jeg fikk muligheten til å møte han her på Fauske, og det som... Altså, det er mange som har meninger om andre, men min livserfaring er at jeg vil gjerne danne meg den meningen selv. Mm. Fordi det er så mye agendaer ute om så mange, altså det er mange som mener mye om meg, men de som treffer meg, de føler jeg får et litt annet inntrykk enn de som ikke treffer meg, og som skriver med jævlig svære inntrykk på Facebook. Hvordan vet du hvordan Fardal er når du ikke har møtt da? Man kan liksom ikke bry seg om det, fordi noen har jo egne dæmoner, ikke sant? Og de prøver å tråkke på folk, enten det er familier eller whatever, for å hevde seg selv. Andre har... Altså, de har ikke relasjonskompetanse i det hele tatt. Og så blir de misunnelige fordi noen kommer mer ut enn dem selv. Og så, det er så mange faktorer som spiller inn. Vet du hva som er egentlig tankegang? Jeg ser det mange ganger nå også. Nå bruker jo, når folk skal ha en mening om noe, så tar de faen meg og tagger meg også. Og det er derfor de skriver om det også. Det er for at de håper at noen skal google Rune Fardal, så skal de tilfelligvis han på deres side. Det er det de egentlig prøver på. De bruker det som reklameplakat. Ja. Altså, jeg tuller her i verden. Jeg merker jo at folk, uten at jeg har kommet inn i saken, men de bare forteller meg det etterpå, at de har sagt til barnevernet, ja, hvis ikke vi kommer til løsningen nå, så tar jeg med Rune Fardal neste møte. Og da ble det bråløsning. Ja, så det har vært nødvendig det. Du sa det jo kanskje minst takk alt, men altså, de hadde jo drevet på over lang tid, ikke sant? Og så med en gang, det var jo knappe 2 uker etterpå, så var det bom stilte fra både en og den andre etaten. Og det var jo bemerkelsesverdige ting uten at det skulle gå spesifikt inn på det, men det er jo tydelig at det har vært trynefaktor og prestisje i saken. Ja, det er ikke tvil, altså. Det er bra at det er trynefaktorer. Det er bra at det er trynefaktorer, for da får vi klistret det trynet deres opp på Facebook, vet du, og så får vi høre hva pipa blir da. Da blir det ikke så gøy lenger, for da har ikke de makten lenger. Det er det som er gøy. Ja, en ting er sikkert. Altså, vi kommer aldri til å slutte oss å jobbe for å støtte dem som havner utfører, ja, sånn at du utfører, rett og slett. Ja. Og prøve å egentlig redde så mange barn som overhodet mulig. Altså, vi vil jo ha et vern for barn, men det er jo også et familievern, og det blir veldig bortglemt i forhold til at så mye på grunn av navnet er barnevern også, men ser liksom bare da barnet. Og det er jo ikke sånn det fungerer. Det er jo ikke sånn reglene egentlig er. Så jeg tror det skulle vært mulig å få til en eller annen konstruksjon. Folk gir jo med hjertet mange ganger, vi ser jo dette på bamseinnsamlingen og dette her, at når folk tenner så er det noe. Og hadde man klart å på et eller annet vis, enten med sponsorer eller et eller annet, fått de ressurser, fordi se bare i dag så var det en familie litt sør for Bergen her som gjerne ville at jeg skulle komme ned og bli med de i møte i morgen. Men de hadde ikke ressurser til ferje og diesel, rett og slett, for at jeg skulle komme dit, ikke sant? Så at jeg tar en annen, skal jeg et annet møte i stedet, men altså, det hadde vært så lett å dratt dit. Mm. Hvis jeg hadde hatt tanken full, ikke sant? Altså, det skal ikke så mye til alt det.
Nei, så er det litt flaks også, det der at jeg husker jo Bodø da, da jeg fikk deg opp, så klarte å kombinere det med en annen familie, og det er bare sånn, yes, herregud, det er jo dritkult. Ja, ja, ikke sant, altså man prøver liksom å utnytte tida, særlig når du skal så langt av gårde da. Det blir jo litt nord for Sinsenfjord, så den er. Men du nevnte Bamse-saken, jeg tok av Google litt i gang. Det jeg fant ut, og visste du det, at 14% av de som jobber i barnevernet har faktisk en seksuell dragning mot barn? Mm. Ja. Det. Da hold på dette, så fy faen, jeg må jeg fortelle deg for Harald. Jeg skal sende deg linken. Og tenk på mørketalene. Det der er det som er ført statistikk over, kan du si, men tenk på mørketalene. Og hvor mange prosent øker altså, når man er positiv? Det er bare et par år siden hvor et par år siden hvor de var, det var oppe i Trondheim, tror jeg, hvor de hadde satt sammen, var det, det var over 50 fosterforeldre som hadde forgrepet seg på barna, og da fortalte Bufdir, som hadde den statistikken, at dette var bare toppen av isfjellet. De regnet med at det var i hvert fall 1500 saker, men det var det de hadde klart å få dømt. Og det er klart, da sitter det mye fosterforeldre og tukler med barn, og jeg kan garantere en ting, det har vi sett med India-saken for eksempel, at barnevernet prøver å legge lokk på det med en gang det blir avslutt. Ja, det gjorde jo han, det var jo noe jeg sa til han der politikeren i Rødt da, jeg sa det til han at du, du vet at Fauske har faktisk siden 2021, mellom 2021 og 2022 så har det vært 18 saker i fylkesnemnda, og Fauske barnevernet har fått medhold i 100% av dem. Vet du hva hans svar var? Det beviser at barnevernet på Fauske gjør en god jobb. Ja. Nei, det jeg gjør det ikke. Det betyr faktisk det at jeg har ingen hensikt å møte opp i fylkesnemnda. Ja. Nei, systemet er råd. Altså, du vet, disse folk, jeg så det jo da jeg skulle i den der PFU, så satt jeg og ventet, og da kikket jeg inn på, der er sånn at du har, de sitter og spiser på den ene siden av resepsjonen, og så var det møterom på den andre. Mm. Og da satt altså VG og PFU og godsnakket ved bordet og spiste og smilte og koste med masse journalister, ikke sant? Mm. Og så skulle de inn og ja, gjøre en faglig vurdering av VG. Give me a break, altså det... Ja, det var helt lattelig, jeg følte jo faktisk... Man har jo gjort opptaket, og man hører jo at de diskuterer jo aldri saken. Det var jo avgjort på forhånd. Ja, ja. Mm. De gikk jo ikke inn i materie en gang, men... Det var meget spesielt det her med at det var tydeligvis ingen grense lenger nå for hva som er lov. Ja, men det er helt fantastisk. Det er at du poengterte det faktisk i etterkant at, ok, greit, da spiller vi med de her nye kjørereglene som plutselig bare poppet opp her nå. Det har jo ikke vært sånn før. Nei, det er jo fantastisk. Altså, de har jo oppnått på noen sæske. Det viser jo en sak. Det viser jo at disse kontrollsystemene vil liksom, ja, vi har jo kontroll, så vi kan kontrollere og klage og alt mye rart. Det er ikke reelle. Det er bare sånne illusioner for å få oss til å tro at vi lever i en rettsstat, liksom. Mm. Det tror jeg flere skjønner etter hvert nå. Jeg synes det har vært noe med de senere årene at akkurat det der bildet begynner å komme tydelig frem. Mm. Jeg har i hvert fall en oppfatning av det. Og så er det jo det der at jeg tror at nå setter vi og... vi stenger. Du, kan du gi meg en boks? Ok. Jeg har faktisk snart nødt til å gå, for de skal stenge her. Faen, ha. Ja, jeg tror noen har ringt og så hørt at du var der, og dermed så stenger de så du skal få deg vekk. Men du kan fortelle en ting. Der jeg har sett barnevernet er der oppe. Ja. Så jeg setter rett under barnevernet, slik jeg har sett. Du får ta deg en etasje opp, da. Ja, jeg har Fardal på tråd, har dere lyst til å ha noen ord til han? Sitter du der hvor vi spiste, eller? Faktisk. Du sitter der hvor vi spiste på Fauske? Ja. Å, ja. På hilsen. Du, han er her. Du, jeg skal helse fra han som var her. Skål. Jeg skal helse tilbake. Nå er det gjort. Jeg har vittne på det også. Neida, men vi får jeg skal tenke litt mer på det og så kanskje få lagt noe sånn Teams-greier hvor
hvor vi kan si fra klokka sånn og sånn den dagen, så kjører vi team, så temaet er sånn og sånn, og så kan folk melde seg på, rett og slett. Jeg kan jo gi deg en liten informasjon. Det var litt ustabilt nett der, ja. Er du der? Ja, nå er jeg. Nei, det som er at på Fauske, det var det at når jeg fortalte om at nå har du fått tilbake en sånn tilbakeføringsplan, eller med en samværsplan. Så når jeg fortalte om det, leste opp det ordet. Første sak så kom jeg til at jeg har lest opp. Barnevernet har jo sagt hele veien at jeg har løk. og det de sier, det er at det var meget uheldig at, en sånn, at det her kom ut. Ja, uheldig for barnevernet, ja, for det betyr jo det at de faktisk er nødt til å forholde seg til det, for nå vet alle om det. Ja. Og så har de fått barnevernets advokat til å gå til familiens advokat. Mm. Og så har de fått denne advokaten har sagt til familien, du må ta kontakt med Hans Anton og si at han må slette videoen øyeblikkelig. Nei. Jeg kan ikke styre han Hans Anton, det var svaret. Mm. Og, men han påpeker det at de kommer til å få, risikere å bli saksøkt fordi at de har sagt falsk diagnose på han. Han mente at han var mentalt idiot. Altså, hvem er de først og fremst? Barnevernet. Ja, det var det jeg regnet med, men bare for ordens skyld. Ja, og det sa han det, og nå har barnevernet kommet og klaget til dommeren har sagt det, at han har trua dem. Mm. What you give me? Hvor dum går det egentlig an å bli? Ja, du vet at når man har fått slippe unna med å holde på sånn i x antall 10 år, så er det jo vanskelig å spille med nye regler. Ja, ikke sant? Men, det er blitt en ukultur, vet du. Det er en ukultur i hele systemet. Det er på tide å lage en ny kultur. Gjør jobben din og gjør den skikkelig, eller så blir det jo det skjer det at alle får vite om hvordan du jobber, så blir ikke du jobbet så lenge. Ja, så hvis de leste seg litt opp på mentaliseringsevne og relasjonskompetanse, så hadde det gått mye bedre for en del. Ja. Da skulle jeg tro det med tanke på hvor sentralt akkurat det der er i forhold til den jobben de skal gjøre. At det er ingen som på en måte, eller ikke ingen, men færrestand som faktisk forstår og vet hva det går ut på. Ja. Det er jo interessant. Det er veldig mange synsere der ute. Jeg har jo fått kritikk fra nær familie også. Og jeg vet at det er noen som sitter og har kontakt med barnevernet over hele Norge som følger med på Fauskene. Og det jeg hører, det er at de henger seg opp i bare én ting. Det er ikke det som har skjedd som de er sinte for. De er sinte for det at jeg har nevnt dem med navn og bilde. Det er avslørt. Det de er sinte for, det er det de skal henge seg opp i. Mm. Ja, det er ganske utrolig, altså. Også med tanke på hvor mye unger og familier blir utsatt for av en sånn etat. Men så er det flisespikkeriet de skal henge seg opp i. Altså, det er jo en woke-kultur som er uten like. Og at de ikke... Ja, egentlig nesten så blir jeg litt skuffet over at man lukker øynene for det, rett og slett, for det er jo veldig synlig. Ja, og... Sette inn i, se det. Altså, det ble anmeldt. Så da ringte han far da, altså den første personen jeg ringte, og det første han sa, det var jo det. Prøvde du å ta meg igjen, eller? Ja. og så sa han det at, ja, ja, du har fått en. Du får ikke, har ikke hår på ballene, for du får minst tre. Vi får nå se hva som skjer. Jeg har ikke hørt noe mer fra politiet siden jeg fikk meg i anmeldelse. Det gikk en uke før de sa det at nei, vi har flyttet saken over til Bodø nå, for at varaordføreren var jo politisjefen her. Så de har etterforsket meg en uke, vel vitende om at de var inhabil. Ja. Du må bare huske på en ting, Hans. Ikke kjør under fartsgrensen. Det var helt sykt. Ja, da ble vi stoppet. Men politikeren, han mente jo det at jeg må jo være paranoid og psykisk syk, fordi at jeg mente vel på, jeg la frem en teori på at det kan jo være det at
at det er noen som har tipset politiet at vi var der og har fulgt etter oss, for de kjørte jævlig lenge etter oss, tror du reagerte på det? Ja, de lå etter oss en halv time. Såpass, det var ikke jeg klar over, nei. Nei, det som var at de... Ja, minst sagt. Nei, de begynte å følge etter oss fra SO. Kjørte hele veien til Varnesfjord, og det er 15 minutter forbi oss i Varnesfjordtunnelen. Og så står du litt utenfor Varnesfjord, og når vi kjører så kommer det en bil imot, og når vi kommer til Tverland så får vi dem i ræva igjen. Mm. Og det er samme dagen som han Fardal og jeg har vært utenfor Barnevernskontoret og filmet. Ikke sant. Han var jo ganske grei da, han lo jo godt, han politimann også da. Hva skal man gjøre? Altså, vi tok det med humør, og det ble en fantastisk video ut av det. Jeg var veldig fornøyd med den. Ja. Har vi sett 50 000 ganger på Facebook? Den har vel blitt sett ganske mange på din TikTok-kanal nå, tror jeg. Ja, jeg tror det. En innspunkt som var meget uventet for å se det mildt. Ja, men det er altså, snu det rundt, bruk det til din fordel, ikke sant? Nei, jeg er politiets nett på Trule. De tok og kommenterte takk for at du gir oss tilbake med noen god service. Ja. Men det er noen detaljer der, så jeg kan ikke si høyt enda i hvert fall. Så det må jeg gjøre. Så du vil vite enn din, og så må jeg nesten regne deg og sende den på melding. Vi får ta det på sikt. Jeg har kapasitet om ikke så alt for langt frem i tid i hvert fall. Ja, du får ha løke til med det du gjør. Vi heier på det. Jo, takk, takk. Du setter pris på. Altså, keep up the fighting. Always. Always. Hvis jeg husker, så er du en fighter. Om man fighter for ungene sine, så er det ikke noe annet som gjelder, og sånn er det bare. Det er jo det som gjør det her så spennende, da, for at... Ja, det har jeg ikke fått muligheten til, jeg kan gjøre det nå. Jeg må jo takke han Fardal for at han tar så godt imot meg, da. Det er jo ingen grunn til at han skal prate med meg på telefon og sånne ting. Jeg har jo ingen unge. Men det er mye å lære av han, Fardal. Definitivt. Og det er jo et godt engasjement. Ja, men... Ja, nei, det gjelder å bare holde trykket oppe mot det, fordi at jeg ser at med en gang man går på det med fag og juss, Og da kommer den nettsiden jeg har med alle premissene, de 500 premissene som har passert fra EMD. Altså det er så gull verdt, fordi veldig mange av advokater bruker det ikke. Men amazing at du har det liggende ute sånn at det går an for hvermann som å gå inn, se på det, finne de punktene som treffer til sin start for eksempel. Altså det skulle jo egentlig bare mangle, det her er jo informasjonen vi skulle ha fått fra før, tenker jeg, når barnevernet kommer inn der, ikke sant? Men man setter jo der, ikke sant? Og ikke får vete av hvilke rettigheter man har en gang. Nei, altså, du ser jo bare når de skal snakke med barnet alene. Ok, vet barnet at det har krav på å ha med seg tillitsperson? Mm. Vet barnet at det slett ikke behøver å snakke med dem hvis de ikke vil? Nettopp. Og det er sånn ingen forteller det. Ikke til barna, ikke til de voksne heller, sant? Å prate med barnevernet er som å sette og spille poker med en som er verdensmester, og han forteller ikke reglene. Ja. Nei, ja. Det er mange som vil det nok oppleves akkurat sånn, ja. Og på toppen av det hele så driver de også jukser. Ja, altså det er jo som et narsistisk spill i den forstand at de har ingen regler, men du har alle reglene mot deg. Ja, og så lager de nye regler ettersom de går. Ja, ja, ja. Ja da. Og den har vi egentlig på så vidt. Det er sånn vi gjør det her, liksom. Ja, men det er ikke sånn EMD sier du skal gjøre det. Nei, men nå bruker ikke vi EMD her, da. Ja, ikke sant. Å, Gud. Jeg kommer faktisk til å glemme det her, ja. Det er så dumme folk. Det er på trynet. Meget. Men helt inne på den der tanken med å samle så mange som overhodet mulig, og vi skal gjerne ta en skikkelig runde på det om mulig neste uke, om du får anledning da. I hvert fall for min del så blir det første og nærmeste. For det er jeg faktisk med på. Jeg skal undersøke litt, for det er noe sånn limit på Zoom, så er det 40 minutter uten at du egentlig kjøper et abonnement. Men når du har abonnement, så kan du ha mye flere folk med. Jeg må bare finne ut litt av de tingene der, egentlig. For det...
Det hadde jo vært noe hvis mange kunne kommet opp på, og du får jo foto av alle som er med, ikke sant? Sånn at man ser hvem som snakker. Og det tror jeg kunne vært interessant, og så bygge det der ut. Bare finne et tema for eksempel, og så prater vi litt om det, og så, ja, bør ikke ta forever, ikke sant? En sånn halvtime, eller whatever. Og så det her med del kunnskap og erfaring er jo gull, ikke sant? Altså, noen får med seg ting på en annen måte, alt utifra hvordan kart du har, sant? Og man kan ta lærdom fra hverandre, tørre å kjenne på det, og man trenger jo ikke å være enig i alt. Det er jo ikke det som er hovedpoenget. Egentlig så er det jo bra å ha forskjellige oppfatninger, og ta lærdom av det hos hverandre. Så det, er jo en det som er viktig er egentlig å få andres innspill, sånn at man kan begynne å, ja, det var kanskje ikke så dumt. Det må jeg inkorporere i min sak, ikke sant? Så lærer man litt mens man går. Ja, absolutt. Ja, det er en veldig god tanke, og det må vi faktisk se videre på. Må ikke slappe den her. Ja. Ok, men nå har jeg på en stund, tror jeg. Jeg skulle jo bare ta en liten stund. Jeg skulle egentlig bare teste dette her, for jeg har ikke brukt live på TikTok så mye. Nei, du er ikke live, faktisk. Det funker jo, det er også, i hvert fall når man har folk som er rasjonelle å snakke med, så ser man jo at det går greit. Ja. Ok, folkens. Men da har vi pratet en stund. Jeg skal ta oss og laste den ned. Jeg vet ikke om sånne live, det forsvinner hvis du ikke laster den ned og legger den ut på nytt, ikke det? Stemmer. Du har tid. Jeg kan laste den opp og legge den ut på YouTube. Laste den ned, så kan folk få med seg litt av det som skjer. Ok da. Ha en fin kveld. Takk det samme. Ha det. Ja. Ha det bra. Snakkes. Ja, kanskje si ha det til alle dere som har fulgt med også. Så dere hørte litt av det. Kanskje ikke har fått med hele sendingen, men vi må prøve å finne plattformer hvor vi kan møtes på skjermen. Siden det er vanskelig å møtes alle sammen egentlig foran Stortinget når det er en dag i år eller et eller annet sånt. Jeg tror det er viktig å utveksle informasjon, sånn at det noen lærer om hvordan systemet funker, kan komme andre til gode og omvendt, sånn at man finner ut hvor skoen trykker og kan møte det systemet med styrke og ikke frykt. Og har man litt psykologisk kunnskap og får med seg jussen fra EMD, skal jeg love dere, det er en icebreaker til families fordel. Ok, folkens, det kommer nok flere sånne sendinger. Vi får si farvel i dag, og så snakkes vi. Ha det bra.